Hjertelig velkommen skal du være til Studio Direkte her på kanalen, som alltid sover og alltid slumrer. Nei, det var feil. Det er kanalen som alltid fryder og gleder seg, og som er på lufta 24 timer i døgnet med de gode nyhetene. Halleluja! Og vi er jo inne da i feiringa av at vi er da 20 år. Den 24. mars så er Visjon Norge 20 år uten statsstøtte, uten kommunal støtte, uten noen store sponsorer. Har vi klart å være på lufta 24 timer i døgnet? Det kan du si halleluja til. Og da er det da den store Visjon Norge-familien som da har gjort det mulig. Og da er det sånn at hvorfor ikke i en jubileumsgave så får du da denne fantastiske mynten her, som vises her, hvor det står Visjon Norge 2003-2023. Og vi har jo da de fire søylene her som er her. Og det er jo da frelse, helse, nødhjelp og misjon og Israel. Det har vi vært tro imot i alle disse 20 årene. Tusener på tusener har blitt frelst, fattige har fått hjelp, og så videre. Ja, det var Donald Bergagård det, som sang herlig her. Jeg har et oppmuntrende ord her fra Filippenserne, det 4. kapittel og vers 4. Der står det, gled dere i Herren, alltid at det vil jeg si, gled dere. Deres saktmodighet blir vitterlig for alle mennesker Herren er nær. Vær er ikke bekymret for noe, men la i alle ting deres begjæringer komme fram for Gud med påkallelse og bønn og takksigelse. Og Guds fred som overgår all forstand skal bevare deres hjerter og deres tanker fullkomment i Kristus Jesus. Det er et herlig budskap, og jeg tenkte på det i dag da jeg fikk en telefon i dag om at en nær venn av meg lå da for døden etter at han hadde fått slag på sykehuset. Så jeg dro dit ettermiddag og var 2 timer der og bare ba og priste Herren. Vedkommende var jo ikke, han var jo inne i mer eller mindre koma, så han hørte jo hva jeg sa, men han kunne ikke gi noe tilbakemelding. Men allikevel, selv om han var døden nær, så proklamerte jeg Guds seier og Guds rettferdighet og Guds herlighet over denne broderen. Og da tenkte jeg der jeg sto, at å priste Herren for livet til denne broderen, fordi han var en person som alltid var glad, og som da gledet andre, og som spredde da utrolig mye glede, og hjalp da utrolig mange mennesker. Da tenkte jeg også på dette som livet, for det er bedre å gå i sørgehus, for der ender et hvert menneskes liv, står det i Predikantens bok, enn å gå i gledeshus. Og vi trenger å minne hverandre om det, at vi er evighetsvandrere, og det er derfor jeg kunne fryde meg inne på det sykehuset og sykerommet der en par timer, hvor jeg bare priste og tilba Herren for denne broderen som lå der. Jeg ba om at Gud skulle gjøre et mirakel, og at han skulle oppreise han ifra den sykesengen. For så lenge det er liv, så er det håp. Men samtidig så måtte jeg også prise Gud for min bror, hva han har da betydd i mange sammenheng i den kristne verden i da Norge. Og prise Gud for at han hadde da nå fullført løpet, og rettferdighetens krans ligger rede for han der hjemme
i himlen når han forlater da denne kroppen. Og det er noe da å glede seg over, for at glede dere i Herren, alltid vil jeg si glede dere i Herren. Og det er i uansett omstendigheter og situasjoner, enten det er sykdom, eller det er død, eller det er hva det enn måtte være, så vet vi det at ingenting kan skille oss fra Guds kjærlighet i Kristus Jesus, hverken død, eller det som nå er, eller det som komme skal, eller noen makt, sier da Guds ord. Romerne 8 sier det. Fordi at som et Guds barn, så har vi fått da ankeret festet der innenfor forhenget der Jesus sitter. Og det er så godt da i den tjenesten vi står i også, og tenker på det at, hør her, det er ikke først og fremst for dette liv vi tjener Herren, men det er denne herligheten som venter enhver som har tatt imot Jesus Kristus som sin Herre og Frelser. Og da får livet et stort perspektiv. Det var som en dame, en søster, hun klagde på mannen sin at det var så vanskelig, for han var ikke helt med. Og da måtte jeg si til henne, hør her, ikke klag over mannen din, men pris Herren og se det at du har problemer i ekteskapet som en test på evigheten. Hvordan du overvinner det, så begynn å fry deg og gled deg i Herren over den testen som du går igjennom. Og det kan vi bare gjøre når vi vet det er en himmel å vinne for alle mennesker, og et helvete å unnfly også for alle mennesker. Og det valget må vi ta. Og jeg var så glad når jeg sto der på sykehuset, i rommet der, og priste Herren, og talte og takket Gud for at min bror lå der rettferdig, renset i lammets blod, at hans synder var oppgjort, halleluja, og at Gud hadde fått løsepenger for hans ånd, for hele han, halleluja, der på Golgata kors, når Jesus ropte ut, det er fullbrakt. Og da tenker jeg det, at vi har selvfølgelig sorg, men vi sørger ikke som de som ikke har noen håp når døden møter oss. Jeg tenker da på min mor som gikk hjem til Herren da Kristi himmelfartsdag tilbake i 1999. Inger og jeg gikk tur med min mor på spiraltoppen i januar måned, og jeg sier at hei, nå, så sa hun til meg, ja, nå ønsker jeg å dra. Ja, men mamma, sier jeg, du må jo oppleve da år 2000, så er jeg til henne. Nei, nå er jeg ferdig. Og jeg prøvde jo å be for henne for helbredelse, men det gikk ikke. Så da, på Kristi himmelsfartsdag, så var vi der, familien, og jeg var der også ved henne, og så måtte jeg si at, mamma, dette er jo en fantastisk dag å dø på. Hils Jesus fra meg. Hils Jesus fra meg når du kommer hjem til himmelen. Og det var det siste jeg sa til min mor. Og da dro hun det siste sukket, og sykepleierne kommer inn der på sykehuset og sier at ja, du må bare vise følelser og sånn. Så sier jeg, hør her, jeg gleder og fryder meg, sier jeg. Jeg har fred. Hvorfor det? Jo, for det hun som ligger der, hun har reist. Det er bare kroppen hennes som hun bodde i som ligger der. Og hun ville hjem til Jesus. Så derfor har ikke jeg noe sorg over det. Fordi at hun ville hjem til Jesus. Og da sier vi som er frelst, det eneste vi sier da, det er, vi sier da, på gjensyn. Så vi behøver ikke å sørge som de som ikke er frelst, selvfølgelig.
du føler en sorg, du føler et savn av de som da går hjem til Herren. Men det var det jeg tenkte på, også der inne på sykehuset, så var det var en fred der. Det var et nærvær av den hellige ånd der. Himmelen er klar til å ta imot alle de som har tatt imot Jesus Kristus som sin Herre og Frelser. Så enten man dør på den ene måten eller den andre måten, så er døden, det er bare en situasjon hvor vi går fra et stadie av liv til et annet stadie av liv. Og derfor er det så viktig at vi har vår sak i orden med Gud, fordi at Jesus kan komme når som helst. Vi tror på bortrykkelsen av Guds menighet. Vi lever i den siste tid. Hør her, Jesus kan komme når som helst, fordi at alle profetier er oppfylt i Skriften, og han vil komme når som helst. Og da skal han komme på skyen, og de døde i Kristus skal først oppstå, og deretter skal vi som blir tilbake rykkes med han opp da i skyer, og så skal vi alltid være med Herren. Og så vil Jesu gjenkomst også komme da etter 7 år, hvor da det blir en trengselstid der nede, en forferdelig tid, hvor Satan slippes løs for det som holder igjen, for at ondskapen virkelig skal slå til i Norge og andre land, det er at Guds menighet blir tatt bort, for det er de helliges bønder som holder igjen, så djevelskapet og ondskapen virkelig får bein å gå på. Så derfor er det så viktig for oss å få ut da evangeliet og forkynne det som er sannhet, at Jesus Kristus er veien, sannheten og livet. Og derfor så er det jo stor forskjell på de som dør i Jesus. Jeg mener vår kjære søster Astrid Gelein, som har jobbet på sykepleier i så mange år. Hun har jo sett mange, mange mennesker som dør. Og da er noe spesielt med folk som dør i Kristus Jesus. Det er en fred over utgangen av deres liv. Hvorfor det? Jo, for de har fått da denne Guds freden som overgår all forstand. Halleluja! Og det er også for deg som da er i ferd med å miste en av dine kjære, som går igjennom da trengsler og kriser. Fordi du har Jesus, og du ser på han, troens opphavsmann og fullender, så kan du likevel glede deg. Og det er derfor Bibelen sier det hele tiden. Altså, gled dere alltid, vil jeg si, gled dere. Og så sier Hebreerbrevet, det 12. kapittel, at da vi har en slik sky av vitner omkring oss, så la oss avlegge alt som tynger, og synden som holder så sterkt til oss, og løpe i det løpet som Gud har lagt ferdig foran oss. Halleluja. Hvem er denne store skaren av da vitner omkring oss? Jo, det er de hellige som har gått hjem før oss, og som er på en måte heia-gjengen, og som er bevisst hva som skjer i den åndelige verden her nede på jorda. Halleluja. Så det er så herlig, tenkte jeg på. Det var en sånn salighet da jeg gikk ut fra sykehuset der i ettermiddag. Og etter jeg hadde bedt og prist Herren for min kjære bror. Halleluja. Så det er sterkt å få lov til å ha dette evighetsperspektivet som vi ser da vi alle en dag skal dø.
Og da når vi har tatt imot Jesus som vår Herre og Frelser, ja vel, da skal da er vi klar til å gå når som helst. Og de som har ført, står det, de som har ført de mange til rettferdighet, skal skinne som stjerne evinnelig og alltid. Så når du har vært med og bedt for folk til frelse, når du har vært med og gitt din gave inn for at mennesker skal bli frelst, som her på Visjon Norge, ja vel, så skal også du skinne som stjerne evinnelig og alltid. Så Gud velsigne deg. Da bare fryder vi oss i Herren over at Gud er god. Vi får litt musikk her, og så er vi bare spente på at du har ringt inn, du har vipset inn, du har blitt en partner med Visjon Norge. Og vi har mange fantastiske gjester med oss i dag. Så Gud velsigne deg. Hver uke får du en ny andakt presentert på vår hjemmeside visjonnorge.com. Herman Menzoni, en virkelig veteran i pinsebevegelsen, har denne ukens andakt. En ny andakt blir lagt ut hver mandag og blir liggende til den påfølgende søndagen. Takk for det at du er med. Nå har vi kveldens første gjest, og det er jo en sendepartner fra Åpne Døren, Morten Askeland. Velkommen skal du være, Morten. Tusen takk, Jan. Ja. Og vi er så takknemlige for å ha dere med som en sendepartner, og har hatt det i mange år, ja. Og fordi at dere fokuserer jo på de forfulgte kristne i verden. Og den delen øker stadig, Morten. Det gjør det, det gjør det. Jeg må først si takk for at vi har fått lov til å være her. Vi har vært her i 10 år. Ja. Jeg begynte for 10 år siden, og da var det allerede inngått en avtale med dere den gangen. Ja. Og vi har vært der, det var få programmer i starten, og så er det større og større andel programmer fra oss. Mm. Men takk for det. Og vi tenker jo det er bra for Guds folk i Norge å høre om hva som skjer omkring i verden. Nettopp. Sant? Og det er bra å bli inspirert av de som oppdager at Jesus er såpass verdifull at de er villige til å betale en høy pris for å følge han. Ja. Men det stemmer det at det har økt de siste årene. Vi har ført tall over det her i 30 år. Ja. Og en stund var det sånn jevnt, og så de siste 8-10 årene så har det økt veldig mye. Så det har blitt mye mer forfølgelse av kristne de siste 7-8 årene. Hva er bakgrunnen for det, tror du? Ja, siden vi er kristne, så er det jo en bakgrunn for det, er jo at det er en åndskamp også. Det er en kamp mellom Guds rike og, og djevelens rike. Og så har kristendommen, eller antall kristne, har økt i verden. Og det øker i mange land, sånn som Iran øker det, til og med i Nordkorea øker det, i Somalia øker det. Altså i mange land så er det en framgang for evangeliet, om det er fra et lavt ståsted kanskje. Men da blir det jo motstand med en gang, sant? For det liker ikke djevelen. Så det er en åndelig side i det her, som er, det er jo bare å se i Norge at bildet av de kristne blir jo ofte ganske dårlig, sant? Man beskytter religion generelt, men kristne kan man lett snakke litt dumt om, så det kan jo være fordi det er en åndelig side i det her. Men ellers så har vi jo det, vi hadde jo IS for noen år siden, i Midtøsten, det var jo markant. Og så de siste årene er det jo Kina og India som er de to mest folkerike landene i verden som har strammet til, da, sant? Det er topp. Like har kontroll, sant? I Kina er det jo redd for å miste kontrollen, og da er det en slags diktator, han som styrer der, og de sier at de har 500 000 sånne overvåkningskameraer i Kina, så de med, og mange er det med ansiktsgjenkjenning. Så de skal liksom, vi har full kontroll over alle folkene. Så de er redde for da, at det er så mange kristne i landet der. Så. Ja, men du har en historie her om en muslim som møtte Jesus. Det stemmer, vet du. Jeg får lov til å reise litt rundt og møte folk, og jeg var på grensen til Somalia. Jeg kunne ikke dra inn i Somalia, men jeg møtte en som var fra Somalia. La oss kalle han Medohin.
Og han var rundt om 30 år gammel. Og for 3 år siden, eller han er gift og har 3 barn, og var god muslim. Og var så god muslim at han var en smart ung mann, så han ble sendt til Mekka for å lære arabisk og lære Koran og sånt, og ble godt opplært i islam. Kom tilbake igjen til Somalia, og var da en av de som lærte opp ungdom og underviste egentlig fra Koran, og lærte opp folk i den muslimske troen der. Så begynte han å... Han møtte ingen kristne, men på nettet fant han om Bibelen, om Jesus. Så begynte han å lese i Bibelen da. Han fikk tak i en Bibel, jeg tippet det var på nettet da. Der leste han om Jesus, og oppdaget et studium om Jesus også i Koran, visste han. Men det var litt forskjellige historier her, litt annerledes. Og at Jesus gjorde under, og det gjorde jo ikke profeten deres. Og så oppdaget han jo det at Bibelen er mye eldre enn Koranen, og de historiene om Jesus der er på en måte enda mer fra Jesus sin tid. Sant? Så han begynte å stille spørsmål til vennene sine og sånt også. Hva tenker dere om det her? Og de sa, Koranen må jo være eldre enn Bibelen. Nei, Bibelen er eldst, sa han. Sant? Og så snakket de om det her, og så skjønte de at han var blitt så nysgjerrig på kristendommen. Og de trodde han var blitt kristen, og han var kanskje blitt kristen også. At vennene og familien, de angrep han. De slo han med store stokker. De angrep han med kniv. Så jeg har jo sett arrene hans da. Så en av arrene på magen her, det er 20 centimeter eller mer. Knivsmerke der, på ryggen hans der, på skulderen her, han rundt hele midten av kroppen her, hadde så mye arr at han ikke ville vise det engang. Føttene var arr. Så jeg klarte nesten å drepe han. Tok han deretter i fengsel, så måtte han sitte med føttene sånn, fast i sånne jerngreier i 2 måneder, med føttene helt fast. Med sår på kroppen, og de håpte han skulle dø. Han fikk infeksjoner i kroppen, men han overlevde det og sier da at Gud helbredet meg da. Så var han i fengsel i 1 år, så kom han seg ut, og så måtte han bare rømme med en gang da. Fordi at de var jo, de ville, ja, mens han var i fengsel, så sa de til han hele tiden, hvis du vender deg vekk fra Jesus, og hvis du vender tilbake til islam, så skal du bli fri og få lov til å leve. Du har egentlig bare 2 valg. Enten velger du islam igjen, eller så må du dø. Og han sa, jeg kan ikke gå tilbake til islam. Men så kom han ut av fengselet og rømte. Og så møtte jeg han da noen måneder etterpå når han hadde rømt. Og da har han vært i et disippelhus i starten. Det første disippelhuset i Etiopia var ikke bra for han. Der var det en som styrte hardt og ga meg ingen opplæring i troen og lignende. Men nå er jeg med en fin kristen pastor, bor der, han og noen andre, og noen tar seg av han, noen lærer han opp, for han har veldig ønske om å fortelle andre om Jesus da. Så det gjorde bare veldig inntrykk å møte han, og så sier de at kona hans, hun er gitt til en annen mann. Okay. I Somalia. Og barnet hans blir fortalt at pappa er død. Og han sier, og det her gjorde voldsomt inntrykk på ham. Så han sier, jeg drømmer om barna mine hver eneste natt, sier han. Hver eneste natt drømmer jeg om det. Så det var bare det å møte alle disse. Og så har han hatt et par prater med kona over telefonen, tydeligvis da. Og hun er litt grann nysgjerrig også. Så han sier, be om at kona mi får, at hun begynner å søke Jesus og kommer til Jesus. Han har hatt folk fra Somalia som prøvde å få tak i han. Så han er redd i Etiopia også. Men han driver nå noen Facebook-sider. Han driver og vitner for somaliere om Jesus. Så jeg fikk sett også mange samtaler han hadde da, med somaliere, hvor han forteller dem om Jesus og lignende. Så han brenner for Jesus. Men det gjorde inntrykk på meg. Han var liksom så...
Han har opplevd alt det her bare for noen måneder eller ett eller to år siden, sant? Mm. Mistet barna sine, kona si, holdt på å bli drept. Sånn at han var liksom rystet av alt han opplevde. Han var liksom veldig merket av det. Mens han snakket, så begynte han å gråte, sant? Mm. Og så skjønte jeg også at han hadde slitt med nesten om han kunne leve videre også, fordi at det var såpass krevende alt som han opplevde. Mm. Så, men det gjør inntrykk å møte folk som har mistet så mye. Ja, ja. Fordi de vil, heller vil følge Jesus. Så det er jo utrolig sterkt altså, at mennesker kan gå gjennom sånne trengsler og prøvelser. Ja. Og fortsatt da er overbevist. Ja. Amen. Det er sant. Nikaishi tumesha kujiuliza na nikawa sasa nikama nataka kupoteza imani na hiyo uokovu. Ni sasa kulingana na Biblia vile Mungu ametuahidi, tukilinganisha na hiyo kitendo ni kama haziambatani, ni kama ilikuwa hiyo tarehe 14/2018. Usafiri akielekea Masalani alikutana na Alishababs. Wakasimamisha gari na wakawatoa nje. Na sasa hapo waliambia wapeleke zile shahada za Islamic. Sasa hapo yeye ikawa azijui na azikana Mungu wake. Kile kiliape ni aliwaambia yeye zikana, haezikana Yesu. Mwenye alikuwa na wao, mwingine wakapeleka shahada na akawaruhusu. So waliwacha hapo wakashutiwa na siku yake ikafika. Ifølge skikken skal man ta seg av en ung enke, men Penina og sønnen hennes opplevde å bli utstøtt av svigerfamilien. Hun hadde ikke mulighet til å forsørge seg selv og dro hjem til foreldrene. Der fant hun trøst i morens armer. Akaniuliza mama yangu, nitapata mume wangu kama huyu? Nikamwambia Mungu anajua sababu gani haya yametendeka. Na kaa katika Yesu, usitoke katika wokovu kwa sababu ya mambo yametendeka. Men drapet på svigersønnen gjorde at også Peninas mor satt igjen med tvil og spørsmål. Aranja, at least naweza kuonga, singeweza kuelezea hiki kitu. Singeweza kuelezea ili njanga. Unaulisa kwa nini mtoto wangu anawao kama mnyama na mimi ni Mkristo. En venn av Penina introduserte henne for å åpne dører. Vi inviterte henne til å få disippeltrening og til å få hjelp for traumene sine. Kalete urejesho wa furaha, kuongea pia na watu. Nikarudia imani, nilikuwa almost kutoka kwa imani juu sasa hiyo mambo nilikuwa nasikia ikiwa nzira sana. Åpne dører betalte også for en utdanning hvor Penina lærte å sy og designe kjoler. Men rett før hun hadde fullført opplæringen og skulle få eksamenspapirer, førte covid-19 til at skolen måtte stenge. Hun ble tvunget til å starte for seg selv. For Penina kjentes det som å rykke tilbake til start. Nå bor hun hjemme hos foreldrene, men livet er vanskelig. Faren er dagarbeider, og for tiden finnes det nesten ikke jobber. Åpne dører har sørget for mat og nødhjelp som rekker noen måneder. Vi har også gitt Penina en symaskin, slik at hun kan begynne å jobbe igjen. Mungu alimpatia huyo moyo. Ningependa kumwambia ni asante sana. Na mahali akiwa mahali alipo, ajisikie akiwa mtu wa maana sana. Ile mamba ni salama. Ile mamba ni salama. Moyo wako juu, nimeona Mungu akitenda. Nimemwona Mungu akituifa. Wakati kijana alienda, kuna marafiki wengi walisimama nasi, wakatuhifadhi kwa vyakula,
akatusimama nasi tukawa hatuna ile shida, hata kama ameenda hatuna kule kuchekelewa ati juu sasa mwenye alikuwa anawasaidia ameenda. Mungu alisimama, aliinua watu wa kusimama nasi, atumeona Mungu akiwa mwaminifu. Damu yake na sadaka na tegemea daima yote chini ya kisha. Ja, fantastisk. Dette er jo et eksempel på den jobben som dere gjør. Ja, og klart, denne videoen her er jo litt for frem også at de er jo mennesker akkurat som oss, sant? Og det, vi har våre kamper i vår egne liv, og de som hun kjemper. Det er jo like før hun mister troen, egentlig. Sant? Og det er noen tap i livet, sant? Og så, ja. Og så går det litt bedre en stund, og så kom pandemien, og så var det nye tap i livet igjen. Og så det er egentlig... Vi forteller av og til historier. Vi har andre historier som hvor folk klarer å bare se Gud allikevel, sant? Og takke Gud midt i det vanskelige. Men så er det jo mange som har det sånn som hun, at det er vondt. Ja. Og man lurer på, Gud, hvor er du i det her? Sant? Og hva skjer for noe? Så jeg tenkte at det var fint å få fram at de, ja, litt av de vanskelige tingene. Jeg møtte nylig også en som hadde vendt seg vekk fra Gud, sant? Men kom tilbake igjen senere i forfølgelsen. Sånn at det er litt for å få fram at de er som oss, altså. De kjemper sine kamper, og det gjør vondt. Sant? Og, man, og da er det fint at dere er på plass. Ja. Kjempebra, Morten Askeland, for det dere og tjenesten dere står i. Fantastisk, og det er så viktig at vi og så få fram det, så vi i den frie verden kan be for våre brødre og søstre også i den verden. Absolutt. Så takk for det at du kom og var gjest her i kveld. Det var en glede. Amen. Herren være med dere. Tusen takk for du er med. Med meg her i studio så har jeg en fantastisk søster, Astrid Pedersen. Koselig, tusen takk. Velkommen skal du være fra Haugesund. Ja, jeg kommer fra Haugesund. Ja. Og du, jeg tenker på hva Gud kan gjøre gjennom da et menneske som er villig til å si ja til Guds kall og til behovene. Hvordan møtte du Jesus, Astrid? Vet du at jeg lærte Jesus å kjenne fra jeg var ganske så liten. Jeg begynte på søndagsskole i pinsemenigheten Tabernakle, og vokste opp der, og tok et standpunkt for Jesus når jeg var 14 år. Så det å ha søndagsskole med seg og få være med i barneaktiviteter i kristent miljø, det er veldig godt å ha med seg. Veldig takknemlig for det. Ja. Og så hva har da Jesus og troen på han ført til i livet ditt? Ja, altså, helt fra jeg var liten da, så har jeg vært opptatt av dette her og så hjelpe andre mennesker. Ja. Men når du er liten, så begrenser det jo seg hva du kan klare selv. Men i 2004, forstod jeg at Gud hadde et kall til at jeg skulle hjelpe og glede andre mennesker og sånne ting. Og da kom der en dokumentarserie på NRK som hette Siv og Knut, en kjærlighetshistorie. Den første reportasjen, den grep meg veldig. Og det skjedde noe inne i stuen min, så det var som noen som sa, Astrid, de to skal du hjelpe. Og jeg var helt oppslukt av dem. Jeg kjøpte alt av aviser og blader og alt mulig av dem. Og det ble til at jeg tok kontakt med dem, og så gikk jeg i gang med en innsamling, samlet inn 100 000, kort fortalt. De fikk en leilighet i slutten av serien, eller den dokumentarserien, og da trengte de jo masse. Og de 100 000 da, kjøpte jeg inn alltid fra hvitevarer, kopper og kar og alt det de måtte trenge. Men så fikk jeg vite det at de hadde jo hjelp på 2,5 millioner, og det er jo mye penger. Og da var jo ikke noe som jeg kunne gjøre med det, så jeg tok kontakt med ulike advokater, 31 faktisk. Alle sa nei, at de kunne ikke være med på dette, for jeg prøvde å få dem til å være med på gratis gjeldssanering.
Men Jon Christian Elden, han klinger i hodet mitt hele tiden. Ja. Så hvorfor ikke ringte han først? Det ja. Er jo helt utrolig. Men han svarte ja til dette da. Ja. Og så var jeg med i en reportasje i et ukeblad på at jeg hadde, at jeg hadde samlet inn de 100 000. Ja. Og da sier jeg til journalisten, kan de jo ikke sende dem til litt varmere strøk, til syden for eksempel, eller noe sånt. Jo, det var en god idé, sier hun. Og når de kom ut av en kiosk der nede i syden, da, så treffer de på to menner. Og de mennene, de var to pensjonerte bankfolk, egentlig. Siv og Knut fortalte at de var, at det var Jon Christian Elden, og at det var en dame i Haugesund som hadde engasjert seg. Ja. Og de tok kontakt med Elden da, når de kom hjem til, til Norge. Og det ble til at Kreditkassen og Nordea-banken cashet ut hele gjelden deres på 2,5 millioner. Wow. Så ingenting er umulig. Det må bare... Fantastisk. Ja, det er det. Altså. Ja. Det er fantastisk. Den, og vet du at jeg er så takknemlig for at det ble den saken? Mm. Fordi at nå har jeg, vært, nå har jeg hjulpet 1317 mennesker på de 19 årene jeg har drevet på. Aha. Og det, det har vært mange utfordringer, mange vanskelige situasjoner og sånne ting. Og det er altså å være tålmodige, det er en ting. Og så har jeg Jesus med meg, så jeg er med meg i hver enkel situasjon. Ja. Det merker jeg, fordi at jeg hadde ikke kunnet få til så mye, så jeg får til, for å si det sånn, hvis ikke han hadde vært med. Mm. Mm. Så her har du Rutt Botne, fikk hjelp etter et simpelt tyveri. Mm. Det var en sak i Haugesund. Hun stakkere var kommet hjem fra Haukeland sykehus. Hun hadde fått pacemaker og kom hjem og var ganske medtatt. Satt seg inn i stua si. Det ringer det på døra, og hadde valgt altandøra si oppe, for det var så varmt. Og så går hun ut for å lukke opp denne døra, så viser det seg at det er noen som står ut forbi, hopper inn, tar veskene, tar alt hun hadde oppi der, bankkort, og der hadde hun koden til bankkortet, og alt mulig, vet du. Så det gikk ned i robben for 7000 kroner, og hun hadde bare det på konto. Mm-hmm. Der og da, og så så jeg dette i aviser, og jeg er veldig glad i eldre folk. Ja. Og da ble det til at jeg satt i gang en kronerulling spontant i Haugesund, mm-hmm. og fikk inn de 20.000 kronene. Og når jeg kom opp til henne, vet du, så bare ropte hun, takk Jesus, ropte hun, vet du, for ja. Hun var jo frelst, det visste jo ikke jeg. Nei. Og det synes jo vi var fantastisk, for det var jo liksom, det ble bønnesvar for henne, ikke sant? Ja. At hun fikk oppleve det. Mhm. Herlige ja. Damer, nydelige damer. Ja, mm. Så alle disse folka du hjelper, det er på en måte tilfeldige folk? Ja, det er helt tilfeldige. De dukker opp i aviser, ukeblader, TV, ja. Og så tar jeg kontakt, og så prøver jeg å gjøre noe med det. Så jeg, ja, her har du, er det bildet av en dame her, jente. Ja, hva er det? Hun heter Cecilie. Hun ja. Var kreftsyk. Jaha. Og hun... det var, hun var kreftsyk, ja, og de mm-hmm. kunne ikke gjøre så mye mer med henne. Hun hadde en liten baby på 8 måneder. Wow. De var samboere av de da, to. Og hun og mannen, og hun hadde bare lyst til to ting. Det var å gifte seg med den mannen som hun var samboere med, ja. Og kjøpe hus i Egersund. Jaha. Og så så jeg en artikkel om henne i, på Facebook, og så ringte jeg henne. Mm. Og så fikk vi veldig god kjemi, ja. Og jeg reiste ned og besøkte de, og så ble det til at jeg ordnte til hele brylluppet for henne, for hun hadde lyst til å gifte seg i Mosjøen. Og hun hadde jo ikke kreft Mosjøen, ja. Ja. Så det er ingenting, det er ingen byer som er noen hinder her. Så da ordnte jeg hele brylluppet, alt fra pynta i kjerke, brudabukett, brudakjole, og gjester med middag, og opphold på hotell. Og... Så det var veldig store sak da. Men hun ble gift, og de fikk kjøpt seg hus i Egersund etter en stund, og dessverre så dør du da, etter en stund der etter at jeg hadde kjøpt det huset. Mm-hmm. Ja, men hun fikk i hvert fall oppfylt sine ønsker, og vi fikk så god kjemi med meg og henne, og så og jeg vittnet masse for henne, så hun sa liksom til meg en gang, Astrid, jeg vet at det da finnes en Gud. Mm. Jeg vet at det da finnes en Gud. Ja. Så, det rører seg mye i hjertene til mange. Ja. Mm.
Så det er jo, det er jo en interessant måte som, som Gud bruker deg på. Ja, altså jeg kjente i hvert fall fra 2004 da, at dette er noe som jeg vil gjøre. For å si det, jeg har jo jobbet i klesbransjen i mange år, og så i 2013 så ble jeg 100% ufør, for jeg har litt problemer med muskulaturen i ryggen. Men da begynte jeg en ny reise, og det er dette her med at jeg kan få lov til å hjelpe og glede og inspirere andre. Ja. Og det, det er at For Hjerte for mennesker, som min organisasjon heter, den har som formål å hjelpe enkeltmennesker og familier som er utsatt for både ulykker og sykdom. Mm. Men det er også viktig å presisere det å få fram smilet i hverdagen, gjøre noe positivt, oppmuntre, glede. Det er også en veldig viktig del av arbeidet mitt. Mm. Mm. Ja, og da tar folk også kontakt med deg? Ja, mange tar kontakt og søker om hjelp og sånne ting. Og så er det jeg som tar kontakt, for å si det sånn. Så det går liksom begge veier, for å si det sånn. Mm. Så er det ferietid, sant? Nå vi lever vi jo i veldig spesielle tid med høye matutgifter og drivstoff og strømutgifter, sant? Så det er veldig mye nød den veien med mangel på mat og sånne ting. Mm. Så jeg har stiftet kontakt med to matsentraler nå i Norge for å få hjelpe med mest mulig mat. Ja. Og prøve å få til to til. Jeg skal ha fire stykk. Og ja, for daglig tikker det inn meldinger om mangel på mat, og at de spør om mat. Altså. Så det, det er jo helt nye tider nå. Ja. Det er helt utrolig. Og, så det er fint å få hjelp av den veien nå, da. Ja, og dette gjør du helt alene. Du helt har alene. Ingen Nei. Med deg? Nei, har jeg ikke helt alene. Helt alene så ordner du og fikser du dette her. Ja, men ja. Det er jo... Det er, så lenge, det er jo helt fantastisk. Nå har jeg jo ikke noe kontor eller noen ting, sant? Jeg har alt hjemmefra, så lenge jeg har en mobil og papir og blyant, så kommer jeg langt, for å si det sånn. Og jeg trenger ikke sitte hjemme heller. Jeg kan sitte hvor som helst. Så ja, så det er veldig, veldig kjekt, det er veldig givende, og det er meningsfullt også å få hjelpe. Men det største, føler jeg i hvert fall da, med hele hjelpen med, det er det at jeg får lov til å fortelle om Jesus, fortelle og be for mennesker, så trenger, ja, altså bli bedt for det, for å si det sånt, og så vel sammen også vittne om Jesus. Mm-hmm. Og det har jeg faktisk aldri vært redd for. Om jeg er ute og reiser, eller om jeg er hjemme, om jeg er sånne ting, så er jeg ikke redd for å fortelle om Jesus, altså. Ja. Det er en glede. Ja. Mm-hmm. Så da bruker Gud deg på den måten, samtidig som du får hjelpe folk med fysiske behov, så får du også da be med folk til frelse og peke på Jesus. Mm-hmm. Ja, det er en fin opplevelse, altså. Det er kjempevillig, og det er veldig... Så hver morgen når jeg står opp, før jeg går på kjøkken og lager meg frokost, så tenner jeg et lys, og så sier jeg kjære Jesus, og så ber jeg for enkelte, og så sier jeg helt i avslutningen at må du lede meg til mennesker, så jeg kan få vittne om deg til, og hjelpe og glede i dag. Og så har du også vært hos kongen, sier jeg, på bildet. Ja, det... Det var også en opplevelse. Hvordan kom det i sted? Sånn at du fikk møte Hans Majestet, ja, kongen? Ja, veldig fin opplevelse. Mm. Ja, hva var bakgrunnen for det? Nei, altså da hadde jeg hjulpet 760 mennesker på den tiden der. Så viste det seg at det er noen som jeg har hjulpet da. Så hadde jeg sendt inn forespørsel om å få møte kongefamilien egentlig. Det var ikke noe med noen medalje. Det var om å møte kongefamilien. For jeg synes Mette Marit er så fint menneske. Ja. Og vi har jo en veldig flott kongefamilie sånn generelt. Ja. Men når Slottet fikk inn dette brevet da, fra de som jeg hadde hjulpet tidligere, så bestemte Slottet at de ønsket å gi meg medaljen. Ja. Så da ble det det. Så da fikk du kongens fortjenestemedalje? Da fikk jeg kongens fortjenestemedalje. Så det var jo veldig koselig da. Ja. Veldig fint å oppleve det. Ja, så bra. Ja. Ja. Tusen takk for det du er med og støtter oss nå. Og med meg så har jeg da Astrid Pedersen fra Haugesund. Ja, Astrid. Ja. Du har jo opplevd å se på Visjon Norge. Moren din
Hun var jo veldig det var jo. En mistet, som så på Visjon Norge hele tiden. Hun gjorde det. Vi mistet mamma for 2 år siden, og hun var utrolig glad i Visjon Norge. Mm. Det var vondt for meg også å ta henne med på ulike arrangementer i menigheter, eller noe sånt, for hun hørte litt dårlig og sånne ting, og begynte å se dårlig. Men Visjon Norge, altså, hun var så glad i Visjon Norge. Hun var utrolig glad i det. Og vet du, hun, etter mamma ble frelst, altså jeg er jo ikke vokst opp i et kristent hjem, men mine foreldre ble frelst når at, pappa rett, ble frelst rett før han døde, faktisk. Og mamma ble frelst så å si en stund etter pappa døde. Livene er lettere for å ta imot når at hun ble alene. Og hun ble rett og slett et bønnemenneske. Altså det var hver eneste kveld ringte hun inn på Visjon Norge. Bare for oss, det var ungene hennes, bare for familie, venner. Altså hun var... Hun ble altså et skikkelig bønnemenneske, altså. Og et fantastisk menneske. Hun var veldig glad i Visjon Norge, og det er jeg også. Jeg ser så mye på Visjon Norge, og har fått så mye ut av de programmene som dere har. Altså, det er helt fantastisk. Ja. Du har gjort en fantastisk jobb her, Hanvold. Altså. Men jeg tenker på 20 år, det er helt unikt, altså. Hva du har fått til. Tenk på mennesker som har blitt frelst, mennesker som har blitt fornyet, fått fornyelse i livet sitt, helbredet. Mm. Altså, du gir glede, altså 24 timer i døgnet. Det er helt fantastisk. Ja, ja men du gjør det. Da er det jo ikke meg som gjør det, men det er jo alle... Ja, Jesus alle, gjør det jo selvfølgelig gjennom deg, men altså, det er du som står bak. Det er du som står bak også, sant? Og så har du jo mange som støtter Visjon Norge for at, for at du kan ha dette programmene hele tiden, sant? Og det er jo, så flott, og det er kjempeviktig arbeid å støtte. Veldig. Ja, altså, vi har jo frukter i livet vårt, og det er jo det Jesus sier. Dere har ikke utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere for at dere skal gå ut og bære frukt, og frukt som varer, for at Faderen kan gi dere alt det dere ber om i mitt navn. Mm. Så det er jo det som vi er opptatt av, det er jo hvilke frukter har vi. Mm. Og da sier jo Jesus det at treet skal kjennes på fruktene. Mm. Så all ære til Jesus for det, Astrid. Ja, det er sant. Men du er en pådriver, altså. Jeg synes du er fantastisk, altså. Positive og kjempeflink. Den skal du ha. Ja, det er jo det. Jeg føler at jeg ikke skjønner noen ting, egentlig. Det er bare Jesus som gjør det gjennom oss. Ja, det er det. For å si det sånn. Så, det er det. Ja, da. Nei, men det er jo herlig, dette som... Det er jo originalt. Jeg har aldri hørt om noen som har jobbet på din måte. Det er jo bare helt fantastisk at du leser om ting i aviser, ukeblad og så videre, og så tar du da kontakt, og så bruker Herren deg sånn til alle mulige ting. Og så det er jo helt fantastisk. Man har det jo veldig med det når man ser ting selv i trist og leit i media og sånne ting. Så, så sier vi ofte gjerne det er synd på deg og stakkars deg og sånne ting liksom og sånne ting. Og så bare lar vi det gå, sant? Men jeg liker å ta tak i det med en gang og så gjør noe, hvis jeg kan gjøre noe. Mm. Og så har jeg sider og grupper på Facebook. Så jeg legger ut ting som jeg gjør, og det er fordi at folk skal se at det er liv i organisasjonen, at det skjer noe. Ja. Og så hjelper jeg med det som jeg kan hjelpe med, for å si det sånn. Og dette bare begynte liksom spontant da, når du ble... Begynte i 2004, ja. Ja, når du ble trygg da, eller? Jeg ble uføretrygg da i 2013, så egentlig ser organisasjonen 10 år, 4. September i år. Mm. Og så har jeg jo drevet på siden når jeg har vært butikkleder og sånt, og da har jeg altså holdt på nå i 19 år. Ja. Eller 18,5 egentlig ble det. Ja. Så jeg holder på så lenge jeg kan. Ja. Det dukker stadig opp nye saker. Ja, men dette her som jeg prøver å si da, at det å tjene Herren, det er ikke slitsomt, selv om selvfølgelig det kan være det også,
Men det gir på en måte en energi. Mm. Gjør det det? Ja, det gjør du, det. Du føler at... Ja, jeg gjør det. Jeg får energi av det. Fordi, du får energi av det? Mm, fordi at du blir tappet hvis du skal bare hjelpe og hjelpe og hjelpe. Sant? Mm. Du blir liksom, du tømmer ut et glass vann, så blir det tomt til slutt. Ja. Ikke sant? Mm. Men så må du ha litt påfyll. Og det med det å glede andre og oppmuntre andre og sånne ting, det synes jeg er veldig kjekt. Overraske andre og sånne ting. Da får jeg en sånn gutt selv, og så, ja, så det er veldig kjekt, altså. Så det anbefaler vi. Det anbefaler vi. Det er helsebot for kropp og sjel, og det er... Og jeg, ja, så det gir glede, og så det er positive ting, det smitter, ikke sant? Mm. Det heller ha fokuset på positive ting og gjøre glad ting og snakke positivt om hverandre. Det synes jeg er viktig. Enn å snakke negativt. Hold det for oss selv, det ser negativt, og så det positive. Mm. Så bra. Så bra. Mm. Ja, og da anbefaler du folk selvfølgelig å gi en jubileumsgave. Ja, det gjør jeg absolutt. Det er jo så viktig å støtte denne kanalen. Altså. Det håper så mange som mulig kan være med oss og gi det 2000, og så får de den jubileumsmedaljen, eller den mynten. Mm. Det er jo et minne for livet å ha. Ja. Ja. Mm. Men du har tenkt å holde på i mange år til, du? ja, det blir som, hva skal jeg si, Herren vil. Ja. Ja. Ja, det tror vi på. Hvor lenge vi kan holde på, det er jo... Som Jesus sier, altså, vi må arbeide mens det er dag. Natten kommer da ingen kan arbeide. Og da tenker jeg på det da jeg besøkte min venn som var en løser på mange måter i dag på sykehus, og han ligger der for døden. Så tenkte jeg, ja, men han fullførte løpet, men natten kom til han også, ikke sant? Ja, ja, ja. Og sånn er jo at vi har vår tid her på jorda, som vi må bruke, for at natten kommer da ingen kan arbeide. Mm. Og også når det gjelder lover og regler i Norge, så ser vi jo at det blir vanskeligere og vanskeligere for kristen virksomhet å være i Norge. Mm. Så det er derfor vi minner oss på det hele tiden, at vi må arbeide mens natten kommer, for nå er det dag, nå er det mulighet. Jeg tenkte på det i Moldova også, at det var en rik kar i Moldova. Mm. Han hadde masse penger, og det var under Sovjet-tida, rubler. Ja. Og han hadde da mulighet til å støtte det arbeidet som vi har der nede. Mm. Og de spurte han om ikke de kunne da få låne noe til å kjøpe en eiendom, og han hadde råd til det. Ikke sant? Mm. Men han ventet og ventet og ventet, og så plutselig så ble Sovjet oppløst, og rublen, den ble totalt verdiløs. Mm. Og det er klart at han angret på selvfølgelig at han ikke hadde brukt de penger, for hadde han lånt bort de penger, så hadde han jo fått dem også tilbake. Tilbake, ja. Mm. Ja. Så for han så kom da natten, ikke sant? Mm. Og sånn er det også at, ok, du er frisk og kan virke for Herren, og så plutselig så kommer det en dag hvor du ikke kan virke lenger. Mm. Så derfor er det så viktig dette her at, ok, nå har du penger, nå har du mulighet til å gi, og så kommer en dag kanskje du ikke har råd til å gi, fordi at tidene forandrer seg. Mm. Så derfor er det så viktig at vi bruker den friheten som vi har, og de mulighetene som vi har til at Guds rike går fram. Mm. Halleluja. Så takk for deg. Takk for det at du bruker livet ditt til
og hjelpe andre å formidle om Jesus Kristus. Ja, det er herlig. Det er veldig fint også å få oppleve det. Og så jeg sier jeg igjen at det, samtidig da, for det å få vitne om Jesus, det synes jeg er fint også å få ha det med i arbeidet. Ja. Amen. Ja. Ja, men da ønsker jeg deg bare Guds velsignelse, Astrid Takk, Pedersen. Takk, like måte. Og folk må gjerne ta kontakt på deg på Facebook. Ja da, det må de bare gjøre. Og hva heter organisasjonen? Hjerte for mennesker. Hjerte for mennesker, ja. Flott. Og da er du der på Facebook. Det jeg er på Facebook, og der legger jeg ut alt. Og ja. Jeg er jo en frivillig organisasjon, og jeg er på samme måte som Visjon Norge. Ja. Så jeg er avhengig av støtte og sånne ting. Og jeg har også grasrotandelen i Norsk Tipping. Så hvis noen ønsker å støtte der, ja. Ja. Så sånn er det. Fantastisk. Altså, jeg håper det at mange folk har blitt inspirert av deg nå, og det er ditt vitnesbyrd, og setter i gang. Ja, men det er så lite som skal til, og så kan alle hjelpe noen. Sånn, alle kan gjøre noe. Jeg husker når dette her med Ukraina kom, unger oppe i gata med meg der sier hvor, de satt også selv til lekene sine, selv til vafler og saft. Ja. Altså, unger, det er jo kjempeviktig. Det er jo en ny generasjon som vokser opp, ikke sant? Ja. Veldig viktig å lære dem at det å hjelpe. At de skal hjelpe, ja. Amen. Ja, men fint. Gud velsigne. Takk Tusen for at du kom hjertelig. Takk. Hit Tusen som takk gjest i dag. Gratulerer med 20-årsjubileet. Visjon Norge har vært en viktig aktør i det kristne TV-markedet. Inger og Jan Hannevold har gjort Visjon til en virkelighet. I dag fremstår Visjon Norge som den største kanalen, er vidt dekkende og teknisk solid kanal, med gode medarbeidere, og det er bredt programtilbud med Studio Direkte som gjester, og temaer som plukkspiss. Visjon Norge er et felleskristens stemme i eteren som bygger på Bibelens budskap og vektlegger evangeliet med støtte til Israel og stor innsats for mennesker som er i vanskeligheter. Mitt ønske for kanalen er at vi fortsatt skal være tro mot Guds ord, og at den skal få oppslutning også økonomisk. Laila og jeg vil gratulere, og jeg vil få lov til å takke for alle egne serier, og gjest har jeg vært mange ganger på Visjon Norge, og mine bøker har jeg også fått anledning til å presentere. Vi gratulerer med de 20 første friske, utfordrende år, med ønske om Guds rike velsignelse over Inger og Jan Hannevold og hele den flotte medarbeiderstaben. Gratulerer! En stor takk til David og Laila Østby, og det har alltid vært en stor glede å ha David Østby med oss her. Og er det noen som har oppmuntret meg når jeg blir tenkt ut i media og på andre måter, så har David alltid tatt en telefon til meg og oppmuntret meg, så det har jeg satt utrolig pris på at en slik, hva skal jeg si, pioner i pinsebevegelsen og leder som han har hatt mot og vennskap med oss. Og Laila har jo vært da en støttepartner med Visjon Norge i alle år. En annen som har vært med oss hele tiden i de 20 årene, det er jo da menigheten Elihu. Og Carl Georg Rognstad, velkommen skal du være, Carl Georg. Takk skal du ha, Jan. Ja, jeg husker jo det når vi begynte Visjon Norge, så var jo dere klare
med en gang å være med på det? Ja, det var jo Jan Hagen da, ja. Som satt i gang og fikk med seg en gruppe fra vår menighet. Ja. Telefonvokter til å begynne med. Ja. Og Jan var vel litt gjest, og så kom han inn i produksjonen og var programleder. Ja. Og jeg fikk jo litt sans for det tekniske, kan man si. Så det at jeg var jo fra å være telefonvokter til å begynne med, så ble jeg sittende ved siden av Håkon. Sensvoll, ja. Og syntes at det var veldig spennende, og så ble det jo mer og mer spennende dette her. Så det at det ble jo ikke bare Jan som ble programleder, etter hvert så fikk jeg prøve meg litt, og ja. Tove også. Mm. Og det ga medsmak, og det ble en oppblomstring blant en del av våre medlemmer, som syntes dette var spennende og interessant. Mm. Så det ble jo til slutt at vi da fikk ansvaret for noe fredagssendinger. Ja. Studio direkte til å begynne med, men så ble det nattsendinger også. Mm. Og så satt jo vi i gang også, og fikk inspirasjon til å begynne å produsere. Jeg og Jan hadde nok egentlig hatt dette her i hjertet vårt ganske lenge. Jan spesielt, tror jeg. Og jeg hadde jo drivet med nærradio ganske lenge, så jeg følte det at når nærrådet jo problematikken med nærrådet, ikke problematikken, men når det, for jeg følte at det var over da, så ble det liksom en liten pause der. Ja. Men så talte Gud, hadde vel Gud talt til Jan, forstod jeg, og så talte Gud til meg veldig. Så jeg kom helt ut av det, for å si det sånn. Og da jobbet jeg hos Kjell Korsgården. Mm. Og Kjell sa det at jeg kan ikke ha det her, for det er så mye som bobler innvendig. Og jeg sa det er så mye, og jeg kjenner at det som Visjon Norge har tent da, det må vi bare få fortsette videre med. Så ble det at vi kom i gang, og jeg fikk jo da i utgangspunktet den første perioden da som jeg jobbet med TV i menigheten, så lønna jo Kjell meg faktisk. Ja. Og så var vi da kommet i gang. Vi fikk hjelp med litt teknisk utstyr, og jeg fikk bli jo arbeidsløs da en periode, men da fikk jeg jo 2 år som jeg fikk lønn fra NAV som for utdannelse. Ja. Så det var veldig greit, og da kom vi i gang sånn med produksjon også med programmet for Visjon Norge, og det ga veldig mersmak, synes jeg. Ja. Det var stimulerende, og samtidig så fikk jo jeg også da litt utdannelse her, for jeg var jo ansatt her en periode, og var her på onsdagen og var med og produserte, og det siden så fikk vi jo hjelp og fått det hele veien med lys og med teknisk utstyr, og det har jo gitt mersmak, og så har vi jo vært i gang hele tiden. Ja. Og hva har det betydd da for den lokale menigheten LIU i Tønsberg? Det tror jeg har betydd mye, fordi at folk har liksom, medlemmene våre har gledet seg over at vi er en del av dette her. Mm. Så det at når vi har opplevd at det har vært framgang, og når vi har hørt at det har blitt menneskefrelst, så har vi liksom, tror jeg mange av oss har følt at dette er jo en del av det vi er med på. For ja. Mange av våre medlemmer er jo støttepartner også, har vært med helt fra starten. Ja. Og mange er jo fortsatt faktisk her som telefonvakter. Ja. Så det er veldig interessant, og vår forbundstelefon har jo da kommet i gang på grunn av at vi begynte å ha da de gangene vi hadde sendinger. Ja. Så hadde vi mulighet for å ringe til oss og få forbønn. Og så utvidet det. Så nå har vi tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Mm. For vi har jo sendinger bare 3 dager i uka, men vi har hver dag da. Og gjennom det så har vi jo fått veldig mange kontakter, ledet mennesker til Gud. Ja. Og mange har opplevd helbredelse, og det takker vi Gud for. Så det har vært givende, tror jeg. Og jeg synes det er veldig interessant at det har gitt da resultatet på det lokale planen. Mm. Ja, så bra. Og det er klart at de direkte sendingene dere hadde om natta, det var jo veldig bra. Ja. Og da var det jo mange som ringte inn spørsmål og sånn.
Ja da, og jeg tror at spesielt Jan da, han hadde jo en han har fortsatt en evne til å nå mennesker i spesielle områder, følte jeg. Og det var alltid spennende og interessant de fredagene, for vi hadde jo andre fredag da. Ja. Da reiste jo en hel gjeng. Hadde studio direkte først. Ja. Og Jan, han, mens vi forberedte den nattsendinga, så lå han på et av rommene og fikk slappa litt. Og så var det full gang til klokka var 3 om natta. Og det var utrolig interessant og spennende. Ja. Så kanskje vi må begynne igjen med nattsendinger, Carl Georg Romsa. Ja, man vet ikke aldri. Alt har sin tid, og så kan det jo være godt at det kanskje er en periode der det ikke er, og så kan det jo hende at det kommer tilbake igjen. Ja, ja da. Ja, men dere er jo opptatt av å støtte Visjon Norge, både i bønn og også økonomisk nå. Ja, da, det er vi. Ja. Vi hadde styremøte for noen dager siden, ja. Og da ble vi enige om at vi skulle være med og støtte 20-årsjubileet ja. Med en sum på 10 000 kroner. Tusen takk. Åsmund fra Arendal ble helbredet ved å se på TV Visjon Norge. Og gjennom 20 år har vi opplevd mange slike tilbakemeldinger. Har du opplevd at Gud har grepet inn via TV-skjermen? Ta kontakt på telefon 32 21 13 00. Vi vil gjerne høre din historie også. Den vil være til velsignelse for mange andre. Amen. Takk og lov og pris. Tusen takk til deg. Og nå har vi også vår samarbeidspartner gjennom mange år, pastor Victor Koliak. Hey, good night, sir, in Moldova. So, amen. So, how is Moldova and Sarata Galbina today? So, hvordan er det med Moldova og Sarata Galbina i dag, Victor? Yeah, praise God, by the mercy of God, we are alive. Ja, priset for Herren. Med Guds godhet så er vi levende. Yes. Yeah, we have very, very big information war today in Moldova. Vi har stor informasjon om arbeidet i Moldova i dag. But praise God, we have peace today and continue our ministry. Ja, selv om det raser i Moldova nå med demonstrasjoner og hvor russerne prøver å influere, så har vi fred, og vi bare fortsetter arbeidet med tjenesten vår. Yes. Ja. So how is it with the new elderly home? Yeah, new elderly home is growing like the mushroom. Ja, du vet, gamlehjemmet, det vokser som sopp nå. Så det begynner å bli ferdig. Halleluja. Yeah, we are very happy and blessed to go forward. Ja, vi er så takknemlige og velsignet at vi kan bare fortsette å bygge. And our dream is to finish by the end of this year. Og vår drøm og visjon er jo å fullføre i løpet av dette året. And we are very much thankful to all the Vision Norge family for your support. Og vi er så takknemlige for hele Vision Norges families støtte i dette arbeidet. And we can't wait to see more needy people in the new elderly home. Og vi kan ikke vente på for å få fylt opp eldrehjemmet til nye gamle. Amen. We start to receive the elderly people from Ukraine. Vi har begynt å ta imot gamle fra Ukraina. Yes. Because of the war, some of them, they just don't have the safe place to stay. For det er mange av dem, på grunn av krigen, har jo ikke en trygg plass å bo. And the pastors from Ukraine contact me and ask if we can receive some of them. Og pastor fra Ukraina kontaktet meg og spurte om ikke vi kunne ta imot noen av dem. We still have the refugees in our center. Og vi har fortsatt da flyktninger i senteret vårt her.
And for more than 1 year now, they stay together with the handicapped people in the new handicapped home. Ja, og for et år nå, så har de jo vært her hos oss og bodd da sammen med de handicappede. And now we are trying to resolve the problem to find the houses in Saratagalbena where we can place them families, refugee yeah. families. Ja, og nå ser vi etter hus her i Saratagalbena for som de da kan bo I. Yes, Victor, and you are going in with humanitarian aid also to Ukraine regularly. Yes. Yes, yeah. And we visit churches there, we help yeah. them with preaching, with humanitarian aid, yes. Ja, vi, jeg sier dere fortsetter å reise inn da til Ukraina med nødhjelp og det hele. Ja, sier Victor, vi gjør det regelmessig inn der hvor vi gir til de trengende og også har møter der. Good. So we look forward to see you next Friday. Vi ser yes, fram til å møte deg neste fredag. I'm excited to come and celebrate together with you the victory God gave us. Ja, vi jeg så takknemlig for at vi kommer da for å feire 20 år med den seieren som Gud har gitt oss da. Thank you. Hallelujah. So greet your wife. Luda, greet your team there in Saratagalbena, and we will be in touch next Friday. Thank you very much. Thank you. Hils din kone, teamet og alle I Saratagalbena. Gud velsigne deg. Amen. God bless you. Ja, det var Pastor Victor Koliak til, og Visjon Norge-familien kjenner jo han godt. Og det jo en fantastisk jobb vi har fått gjøre der I 23 år, 24 år, som vi har arbeidet der før vi begynte Visjon Norge. Ja, da vi tilbake her. Tusen, tusen takk for det at dere står med. Ja, Carl Georg Rongstad. Ja, så Elu, de fortsetter jo, og du jo med også med Neskar der oppe på evangelisk misjon ja, det, I Svårstad, ja. Og produserer også for dem. Ja, nå har jeg jo hatt mye av produksjonen for Elu en periode, men nå velger vi jo hele vårt lyssystem på Elu. Det jo det vi fikk når vi begynte. Ja. Det jo sånne gamle bøtter og sånt, sånn katter, ja. Tror jeg. Og det behøver å byttes ut. Ja. Så vi får en direkte produksjonsopphold nå. Men vi har produserte programmer, så sendingene herfra I Visjonar kommer til å fortsette. Men vår direkte produksjon, den får et opphold nå en periode fremover. Ja. For det fordi at vi må bytte ut lyset. Ja. Fordi at vi jo heller ikke frigjort for de nye strømreglene og avgiftene. Nei. Så det blir for dyrt, for å si det sånn. Så vi regner med at jeg ser jo, om jeg sammenligner da lyset som vi har, og det som finnes på Gavelstad, så jo, man får jo veldig mye fine bilder med LED-lys I dag enn det vi hadde når vi begynte for 20 år siden. Ja, ja. Ja, det jo en... Fantastisk teknisk utvikling. Absolutt. På alle mulige måter. Ja da. Og det jo også dette her, at nå har jo alle sin TV-kanal. Ja da. Når vi begynte for 20 år siden, så var det jo ikke internett. Nei da. Det var jo ikke e-mailer, det var ikke Facebook, det var ikke alle disse appene og alt... Alt som er I dag, så derfor prøver jo vi å være også på alle disse plattformene ja. For å nå ut da med evangeliet. Ja, selvfølgelig. Ja. Og så det at vi som Norge har jo betydd veldig mye for oss, ja. Og vi har jo forholdsvis gått fint utstyr. Det blir investert for en del år tilbake. Ja. Teknisk fint så har vi det greit, men det
Og så behøver vi også da selvfølgelig å få inn nytt blod litt grann, med nye tanker og som henger med i denne veldig tekniske utviklingen som skjer. Ja, ja. Og det vil jeg jo ikke påstå at jeg klarer. Men jeg synes det fantastisk at vi får det til. Ja. Og så får vi tro at når det har gått en stund, så er vi oppegående igjen med mer friske programmer og med en ny setting. Ja. Og det er jo det vi ønsker. Vi ønsker jo å ha et mangfold her på Visjon Norge. Det er derfor vi har med åpne dører og de forfulgte kristne og forskjellige andre type program også, nå for å nå ulike mennesker. Yes. Ja, men det var fint at du kom, Carl Georg. Jeg er veldig glad for det. Og så bare ønsker jeg deg lykke til videre. Vi er glad for at vi har det samarbeidet også med Mangs Neskar og Evangelisk Misjon oppe på Svarstad. Så. Det var jo noe som tok tak i meg da for en tid tilbake når jeg var på Svarstad, og det var derfor jeg følte, og det var nettopp at det er en sånn plakat på veggen der det står med Bibelens budskap for vår tid. Ja. Og det tok riktig tak i meg. Ja. Og det er vel noe av det som ligger, har kommet inn i mitt hjerte med sterkere. Ja. Det, i den tid der vi ser at alt vannes så veldig ut, ja, så er det godt for at vi har Visjon Norge som klart og tydelig holder fram hva Bibelen klart og tydelig sier, enten det er fra Edjul, eller det er fra Evangelisk Misjon, eller det er fra noen annen av sendepartnerne her. Det er sant. Det er det vi ønsker å holde fram. Det er Guds ord. Og det er derfor jeg sier at jeg har hva Bibelen sier at jeg har. Jeg er hva Bibelen sier også at jeg har og er. Så det er fundamentet. Vi kommer ikke utenom det. Hele skriften er innblåst av Gud, står det. Nyttig til lærdom, til opptuktelse i rettferdighet. Så det er det vi står for. Takk for det at du var med, Carl Georg. Takk for at jeg fikk være med. Du har betydd også for Visjon Norge og for menigheten Elihu.